President, mitt spørsmål går til kommunal- og regionalministeren. Husbankens regelverk for investeringstilskudd til private sykehjem gjør det i praksis umulig for private eiere med interkommunalt tilbud å motta tilskuddet, fordi hverken vertskommune eller kjøperkommunene vil garantere for beløpet i henhold til regelverket. Vil statsråden utarbeide et regelverk som tar hensyn til denne problemstillingen, slik at det blir mulig å motta tilskuddet for for eksempel Søster Ninas sykehjem i Jevnaker kommune, når det brukere for flere kommuner, slik signalene i både samhandlingsreformen og økt interkommunalt samarbeid? Statsråd Navarsete. President, det kommunene som har ansvaret for å tilby sykehjemsplasser og omsorgsbostad til mennesker som har behov for helse- og omsorgstjenester hele døgnet. Investeringstilskottet et verkemiddel for kommunene i arbeidet med å fornye og bygge ut tilbudet av heldøgns omsorgsplasser. Derfor det kommunene som kan søke Husbanken om investeringstilskott, og som må vurdere om det behov for økt utbygging og modernisering av sykehjemmer og omsorgsbostader. Det kommunene selv som best vet hva behov de har for heldøgns omsorgsplasser. Investeringstilskottet ble i fjor endret ved at høvet til å gi tilskott videre til ideelle aktører ble avviklet. Samtidig ble det åpnet for at kommunene også kan få tilskott for omsorgsplasser som blir etablert og drevet av andre aktører, både ideelle og kommersielle. Kommunene står dermed fritt til å velge om de vil bygge og drive omsorgsplasser selv, eller om de helt eller delvis vil kjøpe tjenester av frivillige og ideelle organisasjoner, private omsorgsfirma eller andre. Når kommunen kjøper tjenester, skal dette skje på vanlige forretningsvilkår, og regelverket for offentlige framskaffinger og statsstønad skal bli fulgt. Det sentrale for regjeringen at kommunene skal disponere plassene i 30 år. Jeg viser til proposisjon 65 S, styrking av investeringstilskottet til omsorgsbostad og sykehjemsplasser, som ble behandlet i Stortinget i fjor vår. Endringer i reglene for investeringstilskottet en tilpassing til de overordnede juridiske rammevilkårene i regelverket for offentlige framskaffinger og statsstønad. Disse regelverkene ligger fast. Reglene for investeringstilskottet nå også tilpasset kommunene sitt ansvar etter helse- og omsorgslovgivninga. Når det gjelder Søster Nina sykehjem og andre som tilbyr interkommunale omsorgstilbud, vil det være de kommunene som kjøper omsorgsplasser som må søke Husbanken om tilskott. Investeringskostnaden og investeringsrisikoen vil i så fall inngå i den prisen partene avtaler for tjenestetilbudet. Regjeringen økte i fjor også tilskottssatsene og avviklet prioriteringen til fylkesmannen av hva kommuner som skal få tilskott, og fordelingen av rammer på husbankregioner og fylker. Samlet har endringene i ordningen gitt kommunene større spillerom i arbeidet med å få på plass et framtidsrettet omsorgstilbud. Endringene sikrer større lokalt selvstyre, og jeg sikker på at det også vil gi gode løsninger rundt om i kommunene. Tilleggsspørsmål, Arve Kvambe. Ja, president, jeg hadde jo i sin tid et skriftlig spørsmål til statsråden, som jeg opplever at svaret var så dårlig, at jeg mente at statsråden gjerne ikke helt skjønte det. Dermed så ønsker jeg å ha en diskusjon her i dag. Og dette svaret her jo egentlig repetisjon av det forrige svaret, president, som jeg tror gjerne statsråden ikke helt ser konsekvensen. Dette et løsningsorientert spørsmål til statsråden, president, hvor altså et interkommunalt sykehjem opplever at de ikke får det investeringstilskuddet, som det ingen som har noe mot at de skal få. Men de får det ikke fordi Husbanken og Kommunaldepartementet rett og slett ikke har tenkt på det, fordi det finnes så få eksempler på denne type sykehjem. Og når de da skal utvide fra 34 plasser til ca. 50 plasser, så det ingen som har tenkt på at interkommunalt sykehjem det ingen kommuner som ansvarlig for i 30 år, og dermed så trenger disse en særhjelp i Kommunaldepartementet og i Husbanken, som hittil ikke løst. Konsekvensen at sykehjem ikke får utvidelse som det trenger. Statsråd Navarsete. President, slik jeg ser det, så det ingen ting i veien for at de samarbeidende kommunene kan få midler til å utvide tilbudet, men da må de også forplikte seg til å bruke plassene. Og det burde jo for så vidt være også en trygghet for investeringene, at en sikre på at plassene blir brukt, noe jeg helt trygg på at de kommer til å bli, med den veksten vi ser i antall eldre. Så tilskottet jo et forhold bare mellom Husbanken og kommunen, og i dette tilfellet kommunene, som da i samarbeid kan tilby det interkommunale omsorgstilbudet.
eller kjøpe omsorgsplasser i dette tilfellet. Og det er jo de som må søke Husbanken om tilskott. Så jeg er opptatt av at ikke vi skal legge hindringer i veien for smidige løsninger, og jeg er veldig for interkommunalt samarbeid. Så i den grad at det er et tilfelle her som vi må se nærmere på, så er jeg også villig til å gjøre det, hvis det er noe. Tilleggsspørsmål, Kvambe. Ja, jeg opplever også at det bør være en vilje både i departementet, eller særlig departementet som også lager reglene til Husbanken, til for statsråden sier at det skal ikke være noe i veien for at dette sykehjemmet skal få investeringstilskudd. Det er jeg enig i. Problemet, som jeg ber statsråden ta på alvor, det er at når da en kommune, som Jevnaker kommune, har full sykehjemsdekning selv, og de sier at vi trenger ikke dette sykehjemmet, men det har eksistert siden 50-tallet. Gjerdrum kommune, Ringerike kommune, Oslo kommune er en stor kjøper av disse. Ingen av dem kan jo garantere i 30 år å være ansvarlig for investeringstilskuddet, Fordi som statsråden også sier, lov om offentlige anskaffelser gjelder også ved innkjøp av sykehjemsplasser i privat regi i en periode på gjerne 2 år, 3 år, 4 år, 5 år. Og dermed er det ingen av de kommunene som kjøper tjenesten som har mulighet, eller ønskelig, å gjøre det. Og da er mitt spørsmål til Navarsete, vil statsråden sørge for at Husbanken og Kommunaldepartementet sammen finner en løsningsorientert oppgave, sånn at dette sykehjemmet og andre kan løse denne problemet, i stedet for å lage et problem? Statsråd Navarsete. Jeg håper at denne statsråden er kjent for å være løsningsorientert og ønsker å finne gode løsninger. Og jeg skal i dag ha et møte med Husbanken om en helt annen sak, men jeg skal ta med meg denne problemstillingen inn i det møtet, og gi Husbanken et oppdrag i å se hva som eventuelt må gjøres for å løse denne type saker. Så håper jeg at vi kan finne en smidig løsning på det, for jeg tror alle er opptatt av at både dette og tilsvarende sykehjemmer som har interkommunal karakter, skal ha muligheten til å få utvidet sin virksomhet. Det er så langt jeg kan gå, men det håper jeg viser en positiv vilje i alle fall til å prøve å finne en løsning.